Jeg har ganske hardt å spille playback, så her er det hard øving på gang. Nå har vi fått landet i Ordos. Nå skal vi hente bagasjen vår, og så skal vi møte Miss Tang. Så skal vi bli vist hotellet vårt og få noen kjøreplaner på hva som skjer. Det var snakk om at det ble en øving på scenen i kveld. Vi håper litt at det blir i morgen, men kult uansett. Vi er supergira. Ja, nå sitter vi altså i bilen på vei til hotellet. Vi har kommet til Ordos, og vi fikk selvfølgelig en velkomst av dimensjoner med blomster, og folk stod og ventet på oss og hilste, og ja. Det virker som vi er større stjerner her i Ordos enn i Norge, for å si det sånn. Her er vi altså da på vei backstage på en enorm bygning som vi har smelt opp i anledning til festivalen. Her skal altså da vi spille konsert. Fy faen! Her kommer det til å være ca. 40 000 mennesker som skal høre på oss. De sier at det er den største scenen i Kina. Ja, og det her er sikkert den største lydsjekken vi kom til å høre. Nå står vi altså i publikumsklassen her. Allerede nå er det cirka 4-5 tusen mennesker. Ja, det er cirka 4-5 tusen mennesker for å se på lydprøverne. Nå står vi også på scenen, og skal vi hente instrumentene våre. Så får vi se. Dette er helt sykt. Nå har vi altså kommet til hotellet. Vi har fått politieskorte hit. Og vi har nettopp da signert, alle i bandet har signert en Mini Morris. Som vi går på auksjon. Sinnssykt. Vi aner ikke hva som venter, så vi ligger på det luksushotellet. Vi blir følt rundt av tjenere og alt hele tiden, og det er bare helt sinnssykt. Ja, de har lagt ut røde løper til oss når vi kom. Helt fantastisk. Ja, helt sykt. Ja, da står vi faktisk inne i vårt dressing room her i Ordos, ved siden av scenen. Det er helt sinnssykt svære scener, og masse, masse folk involvert. Sitter Thomas nede og polstrer slagverk litt i vann. Det er jo playback, vet du, så vi skal høre så veldig masse av det. Da har vi Mongstad-brødrene. Looking good. Bare liksom trykke til, liksom. Vi må bare se på hverandre, bare digge det. Vi vil bare komme bort med, så står vi og spiller mot hverandre, sant? Torstein, du må bare komme bort til meg, og så nesten bare sette en i foten opp på stortrommet, sant? Og på alle disse psykopene, så bare kommer håret bort også, sånn. Men det er ikke kult, da? Det er kinesisk, eller asiatisk, hos det beste. Det er helt synkron, sikkert 100 personer spiller samtidig.
den slåsskampen. Ja. Det var noe som sneik i køa. Ja, de begynte å krangle ut på her, og bare tok masse bilder. Og da endte jo politiet opp med å sette opp en sperring rundt hytta vår. Så her står det vakter og passer på at det ikke kommer noen inn. Ja, det er helt sykt for reise bergensere som oss. Ja, ja. Flore og... De er helt, helt vilde. She's with us on the stage and fixing everything, like who's go there and here and when we are going on. And I have a bigger one at home, but I didn't take the chance to put it on the plane. Nå har det sånn at jeg og Thomas, som er barberte og hårløse og fine, vi fikk jo mesteparten av jentene ville. Sånn, de ville ta bilder av oss, og Torstein og Erne ble litt utenfor, kanskje. Ja, for de er skjeggete, vet du. Og bart og greier, og her i Kina så liker ikke de bart, liker ikke skjegg. Liker håle som menn. Ja, så nå står Erne og barberer av barten. Som han har spart på en månedsvis. Den ble så lang. Da har det selvfølgelig begynt å pøse ned. Og øvingen som vi skulle ha klokka to, den er blitt litt utsatt. Det er mulig den bare blir droppet. Det som er fordelen her er at det pleier ikke å vares veldig lenge. I går begynte det å regne, og det ble litt utsatt, men det, vi var og spilte igjen en liten time senere. Ja, da sitter vi på bilen. Nei, sitter vi i bilen. I bilen. I bilen. Mange heter det, du sa feil forrige gang. Ja, og vei tilbake til hotellet. På grunn av et ganske heftig regnvær, så ble øvingen i dag avlyst. Man håper at det roer seg litt med regnet, for nå er det helt vanvittig. Det er akkurat som å være hjemme i Bergen. Sitter Thomas og gneker seg i de nyopererte øynene. Der ringer kanskje Doris. Dorisen, skal ha oss ned. Nå er sikkert bilen klar. Doris Gray. Doris Gray. Hallo? Ja. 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 Ja, da er vi på vei til scenen. Dette er egentlig bare generalprøver, men jaggu er det fullsatt med 40, over 40 000 år. Så sjåføren visste ikke helt veien, så vi går faktisk her sammen med litt av publikummet. Ja. Ikke akkurat artist engang, for å si sånn. Men det er greit å snike oss inn bakveien, da. Ja. Foreløpig vet ingen hvem vi er. Bra. Da har vi kommet backstage, omsider. Vi holdt jo på å gå ut på scenen 2-3 ganger. Ja, Alan. Da er det siste skift. Ja, da driver vi og ordner oss til. Skal vi opp på scenen om en, hva du tror, 20 minutter kanskje? We're gonna rock. Ok, nå er altså Håvard, han er altså da vedda med Erlend og sagt at hvis han sleiker under skoen sin, hele skoen sin skal få alle resten av pengene som Håvard har med seg. Det er 400 kroner. Nei, resten er det kinesiske. Ja, de kinesiske pengene. Ready? Ready. Og så sakte, sant? Ja, sakte. Nei! Nei!